Ho, ho, ho! Øysteins juleblion! Ho, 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 ho! Halla, har du noen gang sett julenissen danse? Ikke det? Da skal jeg ikke bare vise deg en, men tre. Først velger jeg hvilke farver jeg trenger. Blå, rød, lilla, gul, rosa, grønn og en myk rosa farve. Og den svarte tusjen min selvfølgelig. Så griper jeg tusjen og tegner en spiralkrusedull. 1, 2, 3. Så legger jeg øya opp i toppen på hver spiralform. Under øya kommer det 3 runde neser. Og under dem igjen kommer 3 søte små smil. Og under der igjen tegner jeg skjeggelinja. Det er linja for nisseskjegget. Så kommer beltene. På midten av beltene får vi beltespennene. Og nå er vi klare for armene. Og de stikker rett ut i lufta. Alle 3. Så trenger vi litt knapper på frakkene. Etterpå der tegner vi bena. Og dem er morsomme. De hopper i alle retninger på en gang, fordi nissene danser så voldsomt. Så drar jeg en liten linje for å vise hvor støvelen går. Da er vi klare for luene. Først en liten brettekant. Og så kommer selve lua. Og den fyker rett i været, som en sånn merkelig strømpebukse. Til slutt en rund dusk igjen. Jeg tror jeg farver i litt svartfarve før jeg begynner på omgivelsene. Jeg lurer på om jeg skal gi nissene noen julegaver, ja. Det blir fint. Jeg tegner noen firkantinger først, og så setter jeg på noen sløyfer. Nå trenger de bare litt snø. Eller kanskje masse snø? Ja, la oss gi dem masse snø. Det blir mer moro. Er du klar til å fargelegge? Ja, det er i hvert fall jeg. Rød kommer først. Det er julenissefarven nummer 1. Til og med nesen er rød. Og så fortsetter jeg med litt gul på beltespennene. Og så et mylder av sterke farver på julepakkene. Til slutt litt blå på himmelen. Da står snøfluga fram ved det. Da er det tid for å signere, og tegningen er ferdig. Er ikke utrolig hva vi kan få til fra bare en krusedull? 3 sprelske julenisser, og gavene faller som snø. Ja. Og er du sulten på mer, så kan du jo abonnere på kanalen min.